Det er jo ganske bratt her, men det er en og annen litt av tunge stikker ut. Og sola skinner på de få garene som er her. Ja, på kartet så er det 2 spenn. Og så er det noe greier, masse greier inn i lysfjordbåten, eller lysebåten. Det må jo være en gammel flott kraftstasjon, den som ligger på andre siden der, og en liten bygd som ligger rett ut her klokka 3. Ja, vi ser om det står noen pleier å være folk der. Kallalia og Flørelia. Og så skal vi innover her nå til Kjærøybåten, og den ser vi vel nesten herifra nå. Men platået, ser du, det er det som er svart, ikke sant? Ja. Det er bolten de hopper fra, ikke sant? Nei. Å ja, den ja. Den som folk står på, ja. Ja, ja. Det er klart man må vise frem den runde steinen som folk pleier å stå og kikke på. Men der nede på tunga som stikker ut, der kan vi jo ta båt dit. Og gå i land. Det er jo ikke så mange plasser å gå i land i denne fjorden. Og den er jo såpass djup at det er sånn, veldig mye sol får du jo ikke hele tiden. Er det stein eller båter som ligger nede ved fjorden der? På tunga som stikker ut nede i fjorden? Fint da. Ja. Det er det. Det er fantastisk den nivået du ser innover klokka 9, da det har liksom fjorden, et vatten, tredje vatten. Det ligger liksom sånn lagvis. Det var veldig flott. Er det 3000 fot her? 1000 meter ned her, altså der de som da av og til kaster seg ut herfra.
Det är ingen spök. Jag har haft någon luftig svep på dessa turerna våra. Både Frode Johannesen som hoppade inne för att näbba I Gudvangen och även Hole som nej även Flo men nej. Även Flo som hev sig ut ifrån Hornälven. Och det var ju då på dag 2 och dag 3 av tur. Detta är dag 18. Vi får ta en liten titt först då, om vi vill uansett få en på 360 så kan vi heller ta ett fint bild av han och ta en runde till. Men är det fram på platåer där, de hoppar, ikke sant? Är det Varde eller folk där borta? Den är nere här. Ja, det ser ut som en kløft akkurat där klockan 9 nu. Är det där du menar? Rätt ut här. Där ser det ut som en klöft. Där är det sån lite klöft. Är han helt där inne I den klöften? För fly över kanten och själv om det ger sug I magen. Det är väl för att folk ska fästa sig I en sele, hvis de ska finna på rare ting här på toppen av Kjærag. Men nok litt for langt inne til å se han, tror jeg. Der han. Der bolten. Og den står folk på. Hallo. Ett känt motiv. Det är folk som är ute och går. Är det på punten här de hoppar ut? Ser du gå folk där borta? På tur till Kjærag-bolten. Jag måste kika på de folka kanske. Det är folk här nu klockan 12. Till bolten. Ser det ut som det är rätt ut klockan 11. På snön här, en hel gäng. Masse folk lenger borte også. Det et stykke å gå opp her.
Mange som skal opp og kikke på utsikten og kanskje til og med stå på bolten. Da skal vi inn til Lysebotn.